Hver gang jeg hitter opp gutta, så de klar for et party. Jeg har damer jeg kjenner som gale på Pemali. Dere fitter har ikke sjans om jeg skal være helt ærlig. De ære kontroll, og denne kvelden blir farlig. Hver gang jeg hitter opp gutta, så de klar for